Hallo. Velkommen til Radio Norge. Fra manne... Hva var det vi kalte rommet? Mannerommet. Ta start kameraet ditt. Velkommen til Radio Manne Norge. Manne Norge? Nei, Manne Norge gruppa. Mannegruppa Norge. Mannenorga gruppa. Takk. En gang til. Mannenorga gruppa. Hva var det vi kalte det rommet her? Hva var det vi skulle være? Det var gutterommet, og så var vi... Mannerommet? Mannehula? Guttehula. Guttehula var det. Guttehula, vet du. Velkommen. Vi må ta sånn radioprogram da. Ja. Ja, mine damer og herrer, velkommen til guttehula. Jeg må ta det en gang til, ja. Mens vi driver og venter på at Henrik skal starte opptaket sitt, sånn at vi kan begynne å spille en Pixelmon-episode, så sitter vi bare her og snakker piss inn i kamera. God stemning. Jeg vil høre om du skal ha litt sånn coaching i startkraft, da. Ja, det hadde vært fint. Det som er morsomt der, Per Øyvind kom inn på rommet her, så satt han og spilte StarCraft. Så visste Henrik at han hadde kødd opp starten på gamet. Kom Per Øyvind og bare, du må gjøre det, du må bruke roaches, bare det der. Og jeg bare sitter her og bare har ikke peil på hva du snakker om, men det virker som liksom Henrik bare synker mer og mer ned i stolen. Sånn, ja pappa, ja da. Ok. Du har gjort gaming ukult for meg. Han bare, jeg har platinum, jeg går i null stress. Kan vi slutte? Som dere ser på Henriks kamera, men ikke på mitt foreløpig, er det at vi lastet jo ned en sånn texture pack som vi egentlig skulle bruke mens vi spilte her. Så vi har spilt så mange episoder uten denne texture packen. Nå ser det ut som Pokémon. Ja, ikke sant at nå ser det, ja, helt plutselig så ser det veldig Pokémon ut. Ja, litt for mye Pokémon nesten. Ja, altså det er sånn, den pikselerte grafikken, det er akkurat sånn som andre generasjon remakes av. Ikke sant, Leaf Green Fire Red, det er der det er inspirert fra. Ja, ikke sant. Så... Skal vi lukke døra, eller? Kanskje. Nå kan vi kjøre i gang, vet du. Nei, jeg sa akkurat andre generasjon, jeg mente ikke. Første generasjon remakes. Du fikk så mye hat på de tingene som du snakket om. Holy shit. Ok, vi begynner på toppen med ting jeg sa feil. Etter jeg lukket døra. Truls, kjører jeg musikkpause imens. Ok. Og med det så setter vi i gang litt Michael Jackson. Det er ikke noe sånt da, det er sånn. Nå går Michael Jackson med. Da går vi videre. Da går vi tilbake til Henrik og sin historie. Du hadde en historie, okay. Henrik, her. Hør nå. Ok, så nå er Minecraften min for oss her. Hallo? Du må ta på en genser. Hallo? Må jeg ta på en genser? Ja, den fryser. Ah, wow. Jeg tror du kritiserte kløfta mi. Come on. Kløfta di, det er ingenting det. Jeg har lyst til å, skal vi se, hva var det vi hørte dere? Vi hadde et mål sist gang, hadde vi ikke det? Vi hadde det, men først! Ja, historien først din. Først så må jeg ta historien. Fordi dere sa mange ting som jeg sa feil siste episode, og jeg er oppriktig flau over det, ikke sant? Fordi at jeg er en ekstremt heftig Pokémon-nerd, ikke sant? Mm-hmm. Så jeg sa først og fremst at apricorns er det samme som berries. Nå kan jeg ikke hevre apricorns, for dere har brukt i generasjon 2 for å lage Pokéballer. Jeg skjønner ikke hvorfor jeg ler av det, for jeg visste ikke det. Nei, du, det, men det er noe flotteste. Men ja, og den andre... Lapras! Det er Lapras her! Ja, ikke sant? Lapras! Jeg tenkte på det, hadde ikke hatt Gyarados. Nei! Å, helvete! Har du muligheten til å... Der, ja. Ok. Fordi jeg har lyst til å prøve å fighte den og faktisk ta den. Ja, ja. Hey, jeg vil bare brife meg hvor stor Gyarados min var. Du bare går ut, ja, ok, fint. Se på babyen min da. Hva er det jeg kan bruke til å slå med den her da? Skal vi se, jeg tror rett og slett jeg skal ta og confuse Rayen. Og så dava den, ja, så fint. Da går vi Goldeen min, den er ganske fin. Kom an, dette her. Kom igjen. Jeg skal i hvert fall altså få ned i li... daven, ja. Thunderbolt. Nei, den dava nå. Det her er one time. Den driver å slå meg skikkelig hardt her. Jeg liker det ikke. Det er så...
Dævene? Fuck. Jeg gikk dæve, alle dæve. Wow, dæven. Rip. Men går det an at du tar en Pokémon og gir den til meg? Ja, det, altså, på den andre serveren så hadde vi en sånn trading-maskin, og den burde jo eksistere her, og da ville jeg trodd. Jeg vet ikke om den har blitt lagt ut, vi kan jo forstå at... Det er mulig at det er fra en gamlere versjon, ja. Naturligvis. Det er en Arbok som driver å skli rundt her, jeg vet ikke. Arbok, se på alle pokeballene, du. Kjempebra. Så mange pokeballer har jeg aldri hatt i boksa før. Ok, men... Se på det, akkurat du løper rundt her, da. Okay, men ja, det er på tide å føre noe framgang her. Fordi at det bor jeg sånn, så jeg har også gjort noe produktivt. Jeg har tackle på Magikarpen min. Skal se, jeg skal bytte Pokémon til Goldeen. Fighte Horn Attack, få den Arkansen ned. For det er 50-50, right? Du har 50-50? 50-50 på hva? Hvis jeg bytter ut Goldeen... Ja, du deler 50, ja. Ja. Hvis det er to Pokémon, så er det 50-50. Ok, dæven, jeg må gå til noe mer... Oi, den feinta den der med en gang, ja. Ok, Gold Batman, da. Er den noe effektiv her? Du sliter litt, ass. Jeg er ganske helt ok, altså. Se. Magikarp. Der, ja. Magikarp fikk 393 XP av den der. Nice. Det var nice. Men ok, så mens du er ute og trener etter dyret der, så er jeg ute på mitt eget lille eventyr. Har du gått til høyre på øya? Jeg gikk rett frem, ja, fra Pokémon-senteret. Og her er det et fjell. Rett frem? Ja, rett frem. Mener du liksom bak? Ja, fra døra og rett frem. Nei, ikke bak. Åja, fra døra og rett frem. Men da går du tilbake til... Ja, men jeg ser et fjell her. Og ok, når jeg skal tenke logisk her, så tenker jeg at ok, jeg vil ha en flyvetype. Hvor blir fugla? I fjell. Ikke sant? Og da er det opp her. Da skal jeg doble fjellklatring. Godt poeng. Først jeg finner en Larvitar. Larvitar. Den blir til Tyranitar. Det er basically generasjon 2 svar på Dragonite. General. Det er jo, oi, hallo, masse FPS-problem. Okay. Jo, det var jo en ting hvor folk snakket om at du snakket om feil og Magikarp. Magikarp er min, ja, tackle. Ja, for Magikarp får tackle i level 15. Sorry da! Forbannares drit. Ok, men ja, så nå driver vi også mountain climber og styr, ikke sant? Skal vi se, jeg skal prøve Raichu bare for å... Nei, det, Raichu, han ble one hit da. Shit. Goldeen. Intenst. Ja, det er saklig en intenst. Kom an, det må være nok en flyvetype her oppe. Er noe helt oppe fjellet. Jeg vet ikke om de flyr så høyt, altså, for når de har flytt, så har de flytt på et visst nivå. Ja, det har vært sånn rett over oss, men... Fortsatt her oppe. Det må være et rede eller noe sånt. Et reier med masse Dragonite. Der ja. Magikarp fikk 425. Nice. Nå skal jeg... Jeg må jo sørme meg være bare så trene i nærheten av en sånn der healing station. For det... jeg mister jo alle Pokémonene mine når jeg prøver å slåss med noe her borte. Så er spørsmålet. Hvordan var det jeg fikk? Skal jeg si Goldie? Nei. Summary. Ok, så jeg er i level 18, jeg er halvveis til level 19. Jeg trenger, for å levele opp, så trenger jeg, ok. Så langt du nå. Så jeg er basically på toppen av det høyeste fjellet som nok gang har fjellet. og jeg ser ikke en eneste fugl. Eller fuggel, som jeg kaller det. Ja. Så nå har jeg liksom Gyarados, men det er jo min Gyarados. Forbann, Clownchop. Klart jeg hugger klippet på den, ja. Kom igjen. Jeg driver å slåss mot Meowth her. Meowth. Fly, Gyarados, fly! Oh, nice, you received a gold nugget. Det har jeg jo... Ok. Jeg skulle gjerne ha stikket i en butikk og solgt noe stoff, da. Jeg har så stablet mye greier. Jeg kan gi power... Hva heter det for noe igjen, da? Power Herb til Magikarpen min, sånn at den er sterkere i akkurat nå, mens den fortsatt er... Jeg kommer til å daue. Nei! Nei! Henrik, fall fra deg, Alfred! Nei!